pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Det Eva, Odin og Magnus som programledere for dagens episode, som vi har kalt teksteditoren flytter inn i ChatGPT. Og det vi skal snakke om nå en relativt ny funksjonalitet som heter Canvas, som har kommet inn i ChatGPT-verktøyet. Odin, kan du prøve å forklare oss enkelt, hva av dette Canvas? Altså, det for så vidt ikke så fryktelig vanskelig. Det, jeg pleier å si at det viktig for folk å skille mellom hva som språkmodeller og hva som prateroboter. For prateroboter på en måte et grensesnitt inn mot språkmodellene. Og det betyr at praterroboter, de blir programmert til å gjøre litt ulike ting, og da finnes det mange ulike forskjellige ting. For eksempel ChatGPT OpenAI sin praterrobot, som bruker OpenAI sin teknologi, mens Microsoft Copilot Microsoft sin praterrobot, men som bruker akkurat samme teknologi, men det jo to veldig forskjellige praterroboter. Og nå har jo da OpenAI i ChatGPT lagt det de kaller for Canvas, en beta-funksjon, som da rett og slett en form for tekstbehandler, som gjør det at når du ber han om å lage tekst eller lage kode, så vil han dele opp nettleseren, eller fanen, sånn at du kan chatte i den venstre delen, og så vil han vise koden eller teksten i den høyre delen av nettsiden. Og da kan du på en måte snakke med prateroboten og få den til å endre teksten som du da kan se hele tiden, i stedet for at han må på en måte la teksten bli en del av samtalen, så det på en måte teksten der, eller koden der, som en egen størrelse, der du kan gå og markere deler av teksten, få han til å gjøre bestemte deler, bare med bestemte ting av teksten, og litt sånn generelle ting, du kan si utvid teksten, på kort teksten, rett skrivefeil, skift sjanger på han, altså de har på en måte da rett og slett flyttet en veldig enkel tekstbehandler inn i prateroboten. Og jeg har lyst til å speile det opp mot at det ligger jo for så vidt i både Microsoft Word og i Google Dokumenter at hvis du abonnerer på deres KI-tjenester, så finnes denne typen funksjonalitet allerede og har gjort en stund i tekstbehandlerprogrammene. Sånn at i Google Dokumenter, som jeg kjenner best, hvis du kjøper tjenesten av Google, så kan du da enkelt i tekstbehandlingsprogrammet bare markere en del tekst, og så kan du få Gemini, som jo Google sin språkmodell, til å gjøre ting med, som du ber om i forhold til teksten, direkte i tekstbehandlingsprogrammet. Så her det jo egentlig at ChatGPT utvider sin praterobot til å bare ikke være en praterobot lenger, men også til å bli en liten tekstbehandler som gjør det enklere å jobbe litt interaktivt med tekster og kode i selve praterobot-grensesnittet. Det kanskje beste måten å si det på. Så hvis jeg skal ta kort oppsummert, så det at vanligvis så måtte du skrive ledeteksten mange ganger for å bearbeide en større tekstbolk, til å få den tekstbolken sånn som du ønsker. Nå kan du merke ut mindre bolker, og så kan du jobbe med mindre deler av tekstdelen og få akkurat det du vil ha. Ja, samtidig som han da bevarer hele teksten. Altså, han har hele teksten tilgjengelig. Jeg vil også legge til at dette ikke en nyhet i en sånn avførselstegn. Altså, Anthropic sin Claude AI, og det, Claude AI Anthropic sin praterobot. Den har lenge hatt det som heter Artifacts, og den knyttet da til kode, og det betyr at hvis du ber han om å lage et program, så lager han programmet, deler opp skjermen i to, så du kan chatte på venstre side, og så får du koden på høyre side. Men den har også den funksjonaliteten at når koden ferdig, så kan han kjøre koden direkte i nettleseren, så du kan få se hvordan programmet virker inne i prateroboten. Og dette har Anthropic hatt en stund, så det kan godt hende at dette er også OpenAI sitt svar på å gjøre selve prateroboten de som attraktivt i forhold til det som da Claude eller en har hatt en god stund. Ja, så det viktig å få med seg at kode kom egentlig først, men for den jevne norske lærer så tenker jeg jo at
tekstproduksjonen og tanken om tekstproduksjonen det mest nærliggende. Nå har jo ikke vi fått prøvd dette her så veldig mye, dere. Det vi har knapt en ukes erfaring med dette, men Eva, kan du dele noen av erfaringene dine i denne forsøksperioden der vi har tatt til bruk Canvas i ChatGPT? Ja, jeg synes jo det her at det å kunne bearbeide på den samme teksten i stedet for å få en tekst, og så skal du prøve å få til noen endringer, og så får du teksten ut på nytt igjen. Det jo en kjempestor fordel, men jeg ser jo størst nytte i, på en måte, med, kanskje mer i arbeidslivet, eller i å utforme tekstene da. Og det jeg ser, det jo for eksempel sånne ting som at hvis jeg får opp en tekst, så kan jeg bearbeide denne teksten inni her, ikke sant? Jeg kan lage en kortere, jeg kan lage en lengre, jeg kan lage en enklere språk, jeg kan bytte ut enkelte ting, jeg kan legge til andre typer innhold, og så videre. Noe som jeg synes kan være nyttig, det var det at jeg, hvis du har en typisk fagtekst, så liker jeg at viktige begreper blir i fet skrift, og i stedet for at jeg skal gå inn og markere hvert sted, så ber jeg den bare om å markere de viktige begrepene for meg, og så får jeg vurdere da om jeg synes det de riktige tingene. Og så kan jeg jo markere noe, og så be den om å utdype mer, eller komme med eksempler og sånn, og knytte til det. Og da retter den det i på en måte, hva skal vi kalle det, originalteksten jeg har der. Så til sånne type formål, jeg har også sett sånn at hvis du laster opp for eksempel flere dokumenter, som du skal på sammensatte til ett dokument, så er det en ganske effektiv måte å gjøre det på. Jeg hadde for eksempel noen avtaler her, forskjellige utgaver, og de skulle da ende opp i en avtale, og da var det en ganske smidig jobb, og så får du ut et forslag, og så kan du da bearbeide den teksten der videre igjen, så at det er veldig arbeidsbesparende på den måten der. Og så tenker jeg at for de som er mye på sosiale medier og liksom skal lage litt poster, så synes jeg det er ganske effektiv. Jeg gjorde et lite forsøk her med et kurs, og så sa jeg det, her er innholdet i kurset, og så bare jeg om å lage en kort introduksjon, liksom hva er dette, hva handler det om, og så bare jeg om å lage enda sprekere, mer selgende, og putte på emojis, fordi jeg skulle ha den på Facebook, for eksempel. Og det er klart det at det synes jeg funker innmari bra, så for meg, det å bearbeide en tekst videre, uten å få nye forslag hele tiden, det synes jeg en enorm fordel. Og det noen av dine erfaringer i denne prøveuka som vi har testet dette nye verktøyet? Nei, altså jeg har mest bare registrert at den der, og så har jeg bare brukt den litt for å si at jeg har det sånn det, ja. Og så har jeg på en måte ikke brukt den så mye mer. Det liksom, jeg har ikke i min egen liksom arbeidsøkt, så er liksom litt det som Eva nevnte. Fra et læringsperspektiv, så å bruke i skolen, så det flere ting som gjør det litt sånn ikke egnet mot sånn til egen tekstproduksjon, så bruker jeg egentlig ikke denne typen verktøy i særlig grad. Så jeg har liksom bare registrert mest at det det, og hvordan det lært meg litt hvordan det virker, bare sånn at jeg vet hvordan det virker. La oss gå litt nærmere inn på dette, dere, i forhold til hva den er for noe. Når jeg bare, for dere som ser på videoversjonen, så har jeg bare delt skjermen av den funksjonaliteten som ligger der. Så enten, en viktig ting da, det er at vi, når vi skal gå inn i betalingsversjonen av ChatGPT, så er vi nødt til å så velge den funksjonen eller den modellen som heter ChatGPT, 4O with Canvas. Og så må vi skrive de magiske ordene Open Canvas for å få opp teksteditoren. Og der har vi litt forskjellige funksjoner for å bearbeide teksten. Eva, det du snakket om, det jo at det er en sånn egen funksjon. Du har en tekst, og så har du muligheten til å legge til emojis. Det var det du refererte til da, ikke sant, i forhold til poste i sosiale medier. Ja, det fordi at det jo ofte sånn, ikke sant, at en putter på litt emojis for å gjøre den liksom litt i det formatet. Og da, og be den for eksempel da om å
gjøre dette om til en Facebook-post, for eksempel, så vil den endre på språket, og så vil den legge til emojis. Så har vi en annen funksjon som jeg synes var spennende, og det jo fordi at jeg dyslektiker, og tekst har alltid vært utfordrende i produksjonen for meg, men her har du rett og slett at du kan typ merke et avsnitt i en tekst, og så kan du velge om dette avsnittet skal være lengre eller kortere. Du går rett og slett, og så stiller du hvor lang eller kort teksten om dette temaet skal være. Jeg har ikke vært god nok til å vurdere, Eva, kvaliteten på dette her, men da går jo språkmodellen inn og genererer mindre eller lengre tekst om dette temaet. Ja, og her er det jo litt grann det som jeg har snakket om hele tiden, at hvis du tror at ChatGPT og andre språkmodeller gir deg et fasitsvar, så er det feil. Altså, du må ha ganske mye fagkunnskap, at du må kunne vurdere om, for eksempel hvis du vil lage teksten lenger, så vil den alltid bruke flere ord, naturligvis, for at den skal bli lenger. Og da kan det være at han kommer med noen utdypende forklaringer som kanskje er litt irrelevant, eller han kommer med noen eksempler som ikke passer så godt, for eksempel. Og da må du være i stand til å vurdere om gir dette mening. Og det samme hvis du skal lage teksten kortere, så må du liksom tenke gjennom, ja, er den nå så kort at den faktisk er blitt banal? Kanskje ikke han får med seg de viktige tingene? Så at du må liksom ha den fagkompetansen, og det er jo dette her jeg kanskje også er litt bekymret for, hvis man bruker det til å produsere på en måte elev- eller studentarbeider, fordi da er vi tilbake igjen til det at du kan bruke det som en sparringpartner, men å tenke at det er fasitsvarende, da blir det veldig feil, og da lærer de egentlig ikke så veldig mye, tenker jeg da. Jeg er enig, og det er jo min erfaring med, ikke nødvendigvis på dette verktøyet, men med den typen bruk av det, med spesielt dette med justering av lengde, få en språkmodell til å skrive en ting lenger, da vil han jo i utgangspunktet skrive det samme, bare med å bruke mer ord, og ofte så blir det ikke bra. Da må du være også veldig flink til å si, hva skal du konsentrere deg om? Hva skal du legge inn som gjør han lenger? Altså, for det å legge inn mer informasjon i en tekst, fordrer jo at det blir mer informasjon, og ikke det bare blir flere ord. Det gjelder jo også det med når han forkortes, at du må på en måte hele tiden være bevisst, og at det ofte er bedre, du kan ta det som forslag, men igjen så er det du som må bearbeide det, og jeg er veldig blandet til hvordan dette fungerer i praksis på en del, i en del sammenhenger. Det å forenkle en tekst, det gjør de bedre enn å forlenge en tekst, eller forenkle egentlig en annen ting, det er å gjøre den bare kortere. Forenkling er jo på en måte å unngå å gjøre at den blir språklig komplisert. Det fungerer de ofte godt til. Ja, for dette er jo den neste funksjonen som ligger her, det er jo lesenivå, og dette har vi gjennom podcastens historie fremhevet flere ganger som en bra måte å bruke en språkmodell med. For eksempel, en elev får tak i en akademisk artikkel om det temaet de jobber med i skolen, og så er det for vanskelig å skjønne for eleven. Og her finnes det en funksjonalitet der vi vanligvis ville skrevet i en ledeteksten «Forklar dette til meg som er elev på ungdomsskolen», eller lignende. Her har vi fått inn en funksjonalitet som heter lesenivå. Er det noen av dere som har prøvd den? Nei, jeg har ikke brukt den. Ja, jeg har prøvd den så vidt det er da. Og det er på en måte litt sånn, oppåtil, det er litt sånn forklar type alder ting. Men jeg tenker jo det her at selv om du en bare bruker den, den kan heller ikke bare svelge det rått. Heller, for jeg tenker litt som Odin at det å forenkle en tekst, for eksempel med at du får en enklere syntaks, du får kortere setninger, du får en del andre ting, altså for eksempel å lage punkter i stedet for å ha en løpende tekst, altså hvis man skriver en løpende tekst, for det første sånn, og for det andre sånn, så vil en forenkling av en tekst for meg bety at de tre punktene som da kommer, kommer som kulepunkter, for eksempel.
Så at det jo veldig mange grep man kan gjøre for å forenkle en tekst. Og så det jo litt grann det her at man vil unngå kanskje fremmedord, altså skrive ting på enklere måter. Men da vi litt i den her balansekunstens land igjen da, om at kanskje vi skal ha med seg noen begreper, så vi kan ikke fjerne det helt heller. Så den siste funksjonen som ligger inne her da, under foreslå på redigeringer, det en siste finpuss, og den mener de at den har ikke jeg brukt, men jeg gjetter på kanskje det til bruk i språkvoksen. Til slutt, har dere prøvd? Ja, så det jo litt sånn, du kan gjøre forskjellige ting, du kan, det nok mer en sånn, litt sånn finpuss og sånn, som ligger litt på språkvasken og sånn, men foreslå redigeringer. Da kan den jo komme opp med noe for seg, eller du kan be den om å be den om å endre da. For eksempel at når du foreslår redigeringer, så sier jeg for eksempel, jeg merker noen avsnitt, og så sier jeg slå disse sammen i ett, eller gjør dette enklere, eller kom med et eksempel her, eller sånne ting da. Du sa det vel litt innledningsvis, Eva, men at du tenkte på dette her som et verktøy for å produsere tekst, mer enn et verktøy for å være støttende i læringsprosessen her. Hva tenker norsklærerne om at dette verktøyet har kommet? Altså, dette jo en invitasjon til at språkmodellen skal være mer aktiv i skriveprosessen enn eleven selv, tenker jeg. Hva tenker dere? Ja, altså, jeg har lyst til å bruke en liten analogi for hvordan jeg tenker det. Og da kan jeg tenke sånn at hvis du skal ha brød til frokost, Magnus, så kan du velge å bake det selv. Og i skolen så vil det ofte være sånn at det man på jakt etter er å se om klarer du å bake dette brødet til frokost. Når du kommer ut i arbeidslivet, så man kanskje mer opptatt av at brødet der, om du har bakt det selv, eller om du har kjøpt i butikken. Det litt mer likegyldig, mens det å komme på skolen, hvor man skal måles på å bake brød, og komme med et som er kjøpt på Kiwin, da vil vi si at det ikke så bra. Og da tror jeg det mange elever som litt sånn, når du skal skape en tekst, og så bruker du på denne måten her, så det nesten som å gå og kjøpe et brød i butikken. Mens vi egentlig ikke ser etter det, og da begynner vi å snakke om juks og plagiering, ikke sant? Ting, ikke, det jo ikke det selv, det jo ikke elevens evne til å bake brød, vi måler faktisk bakeriets evne til å bake det brød som i butikken. Men når du kommer over i arbeidslivet, så det som sagt litt sånn at det det ikke nødvendigvis din evne til å bake brød selv, men din evne til å få brød fram. Ikke sant? At det faktisk til stede ved frokosten, som det viktigste. Og det derfor jeg ser det at i arbeidslivet, så ser jeg det kan funke mye bedre, for eksempel å skrive bedre rapporter, ikke sant? Uttype ting, eller svarbrev, eller noen sånne ting, kunne med fordel ha vært brukt i en del statlige virksomheter, tenker jeg, til å forenkle språket ut til brukerne. Men skal du lære deg å skrive en god tekst, så må du på en måte ikke bare gå inn her og så si endre det, endre det, endre det, for å få en bedre. Det tror jeg ikke det ligger mye læring i. Og det en stund til vi kommer til å se dette her for elevene, hvis det kan være en trøst til noen språklærere der ute, fordi at dette noe som tilgjengelig i betalingsversjonen av ChatGPT, og det vil vi ikke få databehandleravtaler på overskuelig fremtid i forhold til norsk skole. Ser du for deg noe tidshorisont der du kunne presentere noe tilsvarende inn i KI i Randaveiskolen? Ja, det må jeg sjekke, men at det noe som mulig å få inn i en løsning som KI i Randaveiskolen, ja, selvfølgelig det. I hvert fall så lenge han tekstbehandleren egentlig så enkel som han nå. Men bare så det sagt, dette jo en ting som det mulig for organisasjoner og skoler å kjøpe i en for så vidt lovlig kontekst. Det bare koster så veldig mye, så ingen kommer til å gjøre det. Dette jo en del av ChatGPT Teams eller ChatGPT Enterprise, som jo mulig for organisasjoner å kjøpe tilgang til og få en databehandleravtale og alt dette på plass. Men jeg tror ikke de fleste er billige til å betale $25 per måned per bruker for å dele dette ut til elever.
Men selvfølgelig, det jo elever som har ChatGPT Pro for seg selv, de har jo tilgang til dette verktøyet uansett hva skolen tenker. Så, men det å få det da brukt som en del av undervisningen i norsk skole, det tror jeg jo ikke noen kommer til å gjøre noen gang i forhold til ChatGPT Teams og Enterprise. Så hva er tankene våre om dette her? Dette her en paradigmeskifte i forhold til tekstproduksjon, i hvert fall i det private, eller er det alt for tidlig å si? Nei, det er ikke noen paradigmeskifte. Som jeg nevnte, denne typen funksjonalitet har eksistert allerede i et halvt års tid, og vel, så det er i forhold til Google Dokumenter. Hvis du kjøper Gemini-tjenesten inn i Google Workspace-pakken hos Google. Så dette, at det nå har kommet hos ChatGPT, er egentlig bare en slags reaksjon på at markedet og konkurransen for hva du skal kunne forvente å gjøre inne i en praterobot, harner til nok så mye. Og jeg tror det er et nok så direkte svar mest på det som Anthropic gjorde i Claude AI med disse artefaktene sine, og det der på en måte litt denne konkurransen ligger. Altså ChatGPT, eller OpenAI, har vært rimelig flinke med ChatGPT, og først liksom bare en ren praterobot, så ble det integrert bilder i den, så kom egentlig liksom billedbehandlingen inn i prateroboten, og nå flytter de også tekstbehandleren inn i prateroboten, sånn at du får liksom et større og større univers inne i prateroboten. Men jeg ser det på en bane mer som en sånn naturlig forlengelse av ting som allerede eksisterer i andre løsninger. Og så er det, du får liksom igjen den sånn, litt sånn universtanken, hvor skal du ha alt av en leverandør i en tjeneste, altså alt av OpenAI i ChatGPT, eller er det kjekkere å kunne plukke ulike tjenester og sette det sammen i et annet verktøy? Altså, jeg vil jo sagt, i hvert fall min mening, så mener jeg jo at Midjourney som billedgenerator er veldig mye bedre enn Dall-E i forhold til kvaliteten på bildene som blir lagt. Men hvis du da, hvis det ikke betyr så mye for deg, så er det forstått veldig greit at Dall-E er innebygd i ChatGPT, sin praterobot. Men Dall-E er jo en egen tjeneste som de da bare har integrert inn i prateroboten ChatGPT. Så en paradigmeskifte? Nei. En forbedring av funksjonaliteten til prateroboten? Ja. Ja, og der er jeg helt enig med Odin at dette er en forbedring av funksjonaliteten. Det er ikke noe nytt. Altså, sånn som jeg har sagt, i stedet for å få en tekst, og så skriver du en ny ledetekst hvor du ønsker at den skal endre teksten, og så får du generert en helt ny tekst hele veien. Kunne jobbe med det samme, det er en utvidelse av funksjonalitet. Og jeg tenkte tilbake igjen faktisk på når vi snakker om hvordan funksjonaliteten utvikler seg. Jeg er jo såpass gammel blitt etterhvert at jeg husker at vi satt med Word Perfect på jobb. Ja. Og når vi skulle da skrive ut dokumenter, for eksempel med overskrifter i fet skrift, så betydde det at når jeg satt på datamaskinen, så måtte jeg skrive det løpende i tekst, og så merket jeg at her skulle det være bold eller strong. Og så var det litt spennende når den kom ut på printeren, da, om den kom ut sånn som jeg hadde sett på meg i hodet at den skulle bli. Og det var jo ikke alltid at skjedde. For det fikk vi jo ikke noen forhåndsvisning av som sett på skjermen. Og så kom man da over i nyere tekstbehandlere med enklere grensesnitt, for du kunne gå inn og merke et ord og så bare trykke på den F-en for å få den fet. Og du så med en gang hvordan dette her kom til å se ut. Og det var jo ikke det at grunnfunksjonaliteten var jo på en måte lik, men det var brukergrensesnittet som utvidet seg. Og det er litt det jeg føler her, at man har gjort en forenkling. Man skal gjøre det enklere for folk, for eksempel å bearbeide tekster, i stedet for å ha veldig, veldig mange versjoner av en tekst. Og en tekst som da kanskje endrer seg, fordi at du har vært fornøyd med det første avsnittet, men ikke det andre. Og plutselig så endrer den alt sammen igjen. Akkurat som med bildene til å begynne med, at da tok du et bilde, og så var du ikke helt fornøyd, og så prøvde du å si, ja, jeg liker jo ideen her, men jeg vil at du skal endre bakgrunnen. Ja, da fikk du plutselig et helt annet bilde, som så annerledes ut. Mens i dag så kan du ta opp det bildet, og så kan du si, det er på disse områdene her, markere det, og så si, her vil jeg ha noe annet. Og det er akkurat det samme, da, en forbedret funksjonalitet. Mm. For brukeren.
Vi jo 14 dager inn i denne teknologien her hos, hos ChatGPT, selv om Odin sier at Google har hatt det i betalingsversjonen i Google-dokumenter lenge. Hva ser vi for oss? Tror vi kommer til å få noen mer avansert tekstbehandler etter hvert, eller hva tenker dere? Jeg tror ikke... Ja, ja, kanskje at det vil komme opp noen flere forslag, tenker jeg. For eksempel sånn som jeg tenker når jeg skriver for nett, så er det jo noe med at, å få formatert det riktig i forhold til universell utforming, sant? Hvordan overskriftsnivåene skal være, at man uthever viktige ord og begreper, for eksempel i en tekst og sånn, at det vil dukke opp noen sånne, la oss kalle det snarbeier, da, med forslag, det er det jeg tror vil komme her. Da dere, er det noe, vi har jo ikke prøvd det så mye, så dette blir jo ikke den lengste episoden vår. Er det noen som vil legge til noe som de føler at de sitter inne med om dette verktøyet før vi avrunder dagens episode? Jeg tror, som sagt, jeg vil bare gjenta det, jeg tror det mest til bruk for, i jobb, og ikke til læring. Med det å skape noe bedre, og da tror jeg det at det mange som kanskje vil oppleve dette som et veldig godt kontorstøtteverktøy, vil jeg si. Ja. Jeg tror at det som det dette egentlig et bilde av, det jo på en måte at praterobotene utvikler seg videre på en også naturlig måte. Innen, altså hvis du først har ChatGPT, så setter folk som bruker ChatGPT pris på denne funksjonaliteten. Fordi at det letter på, eller det utvider på en måte det de kan bruke praterobotene til. De slipper å gå litt til og fra, klippe og lime, pusle av ting sammen selv, så de setter pris på den delen der. Men dette kommer til å foregå parallelt på en måte i veldig mange ulike programløsninger. Så at det skjer og at det kommer til å få mer og bedre funksjonalitet, ja, det gjør det helt sånn naturlig etter hvert. Da, Odin, gir jeg ord over til deg for å oppsummere dagens episode, selv om du egentlig akkurat gjorde det nå. Ja, altså oppsummeringen jo egentlig da at OpenAI har lagt inn en ny funksjonalitet i ChatGPT som heter Canvas, som egentlig da en veldig enkel tekstbehandler eller en kodebearbeider, der du nok så interaktivt kan gå inn i teksten, skrive litt selv, eller du kan be ChatGPT endre tekstene utifra noen forslag den har, eller du kan be han om å spesifikt gjøre noe bestemt med deler av teksten eller hele teksten, uten at du går ut av selve tekstmengden. Så det er en forbedring for de som har lyst til å jobbe med tekst inne i ChatGPT-prateroboten. Vi vil oppfordre deg til å gå ut og prøve selv. Husk på det magiske ordet som er sesam, sesam, lukk deg opp. Det er at du må skrive kommandoen Open Canvas i ChatGPT for at funksjonaliteten åpner seg for deg. Og med det så sier vi takk for i dag.